Hallo alle sammen, dette Caroline. Nå har dere klikket dere inn på noe veldig interessant, fordi det neste halvåret så skal jeg seile sånn, sånn og sånn, med de menneskene her. Da det egentlig bare å bli med på reisa. Driver vi og pakker til vi skal dra i natt. En bag her, en bag her, en bag her borte. Vi har kommet oss i Marokko på marinaen etter en veldig lang, hva er det man må ha på seg? Veldig lang taxitur, litt skummel. Vi kunne kanskje sett kongen, vi så ikke kongen. For et valg med ullsokker i dag. Summing på byen. Pappa går fortere. Skal vi ned på rommet vårt? Åh, jeg kommer ikke inn døren engang. Jeg sitter fast! Her skal vi bo for resten av livet. Da har vi kommet oss inn på rommet vårt, pakket ut, og skal rydde inn. Det blir bra, Jakob. Vi har fått verdenskart her. Vi har jo ikke så mye plass, så vi kan ikke ha med oss så mye klær, og vi skal være lenge borte, så det blir litt sånn samme antrekk hver dag. Ta den ned, ja. Det der skal ikke på film, det var flaut. Jeg hadde skjønt med en gang, men det var du som begynte å kalle den, og da skjønte ikke jeg. Sikkert. Hallo sammen, dette Caroline. Og i dag så har jeg tenkt til å ha en Q&A, for jeg har stilt dere noen spørsmål på Instagram om den seilturen jeg er på nå, og tenkte å swipe det litt senere i video. Vi er i Lanzarote, og har vært på IKEA nå, og så skal vi ut på stranda litt før vi skal på en vulkanrestaurant, som de griller varmen ut fra vulkanvarme eller noe sånt. Hva er det grillegreier på nett? Grille varmen ut fra vulkanvarmen. Skal vi på en restaurant som på vulkan, og der varmer de burgerne på varmen fra vulkanen. Ser du? Så det veldig kult, og det gleder jeg meg til. Forresten så har jeg fått skade i armen. Jeg klarer ikke å ta armen min lenger ned enn det her, så det litt dumt. Jeg hovna opp, og jeg kan dø, men jeg håper ikke jeg gjør det. For dere som ikke vet det, så er vi på seltur nå med familien min. Og er det lenge. Og det er det jeg skal snakke om i den Q&A-en da. Det er bare å glede seg og spole til det her hvis dere ikke liker å se livet mitt, som kanskje ingen gjør. Ok. La oss vise en innkjøpsvideo. Vi har kjøpt også sånne bokser til å ha mjøl i. Jeg har kjøpt meg denne koppen her. Damn! Innspo. Innspo. Tre pakker med sånne nett, så vi skal ha frukt i. Og skittentør. En, tre. Så har vi kjøpt oss blåbærsaft. Blåbær og bringebærsyltetøy, som forhåpentligvis også smaker litt godt, og ikke bare sukker. Og ja. Noe lys som jeg kan ha nede på rommet vårt. Jeg må vise at du har fått satt. Mimi, hjemmekoselig. Moment of truth. Truth. Wow. Nei, skrudd av en. Nå ble det lagt. Hva er det, Almora? Fire sånne her bokser til å ha ting i på siden. Det var min innkjøpsvideo. Vi har fått mat som er grillet på en vulkan. Det er veldig varmt på gulvet. Ah, det er jo bom! Det er veldig varmt. Og fortsatt varmt her. Og varmt. Ja, det er varmt. På det konsentrerte fjeset. Nå er vi ute igjen og seiler, så det er ganske mye vind. Jeg driver på denne boka mi. Dagbok, hvor jeg skriver bittelitt fra hverdag. Litt av det viktigste, jeg skal huske det, fordi det går jo tjup. Så starten på jordomseiling, litt nedskalert. Det er Europa, og så er det Atlanterhavet, og så er det Florida og Kuba. Det er det første land som er Marokko. Så fant jeg en sånn maskin i går, så jeg kunne skrive ut noen bilder. Og det passet jo meg helt super, så nå kan jeg få puttet en ny boka også. Gutter som tar hår bak i øra. Samfunnsfag lekse med Karo. I dag starter vi dagen med å jogge, og så har vi seilet hit, og nå skal vi da ha denne Q&A-en. Da er vi låst ute. Perfekt, det låste sikkert rett før vi kom tilbake nå. Vi prøver å gå rundt. Hvis vi ikke kommer oss rundt, så kommer vi til å dø her ute. Det var tull. Ikke. Q&A-time! Q&A, Q&A. Det står for? Question. Answer. Question and answer. Blir det som ikke visste det da. Så jeg har vært på Instagramen min, stilt dere spørsmål, tror jeg. Hadde de bare hatt en view her nå? Ja, vi har en fin view, faktisk. Viewers.
er forresten utsikten vi snakket om. Ok. Da begynner vi. Første spørsmål. Hva er egentlig jordomseiling? Godt spørsmål! En jordklode, og så reiser man jord om... og seiler. Halvseiling. Halvjordomseiling. Halvjordomseiling. Hvor skal dere seile? Ja. Vi har vært i Marokko. Vi er på Kanarieøyene nå. Så skal vi til Kapp Verde. Så skal vi over Atlanterhavet. Ja, ja, de vet jo ikke hvor Lucia. Alle de landene er. Vi er gode til å redigere en kart. Afrika. Marokko er her. Her på Afrika. Vest i Afrika. Ganske høyt oppe. Kanarieøyene ligger sånn. Nå er vi på Lanzarote. Kapp Verde, som er øy lenger ned. Lenger syd. Det ble sånn geografitime. St. Lucia, som er i Caribbean. Det skal være Karens of the Caribbean. Nei, klager hvis det er litt vin. Cruisen ut i Karibien. Bahamas, Cuba, Jamaica, Costa Rica. Party hard! Ikke skjeve arme. Opp til. America States of America, USA. Så er vi ferdig. Så er vi hjemme igjen. Det gleder vi oss veldig til. Vi må vente til Boat tour is coming up i en av de andre videoene, hvis dere har lyst til. Lik den videoen her, hvis dere har lyst til at vi skal vise båten. Vi får 10.000 likes. Ny lokasjon, forhåpentlig mer i le. Relocated. Hvilket land har dere mest lyst til å dra på? Til Australia, kanskje? Australia? Neida, sånn land ikke skal. På turen. Kuba. Kjærlig. Er det sant? Ja, Kuba er kult land, tror jeg. Kjører ut sånne gamle biler og Fidel Castro. Så gleder jeg meg veldig til Universal Studios, Disneyland. Det synes kanskje ikke du er så gøy, det er sånne der svette folk som mange sitter sånn her. Intimsone. Betaler 30 euro for å gå i kø en dag. Hva koster det sånn cirka? 1.500 for flytur ned til Marokko. Og så er det vel egentlig... Zero. Vi er med mamma, pappaen min og mine søsken. Så derfor så betaler jo de en del. Og det er masse vedlikehold, utstyr. Hvis du skal spise på restauranter, spise generelt, egentlig kjøpe mat til båten. Koster å være på marinaen. Dyrt, tror jeg. Men vi er veldig heldige å ikke få lov å betale, og veldig heldige å få lov til å få muligheten til å dra på sånne her tur. Men vi skulle gjerne dra på sånne her tur, vi og Lara oss to. Romantisk, på båttur, seile. Det er mer som kaos med bilen. Herregud. Har dere egen båt? Nei. Men en vakker dag, kanskje vi skal kjøpe oss en båt. Lag. A day in my life med båten. Det kommer nok masse day in my life. Hvem er han fyren der? The fuck? Det er Jakob, det er kjæresten min. Følgelig katt. Hvordan har dere råd? Vi har ikke råd. Ganske enkelt spørsmål. Hvorfor? Ta muligheten. Familien vil skulle på tur, så da tenkte vi bare shit. Grip sjansen. Hvordan er det med økonomi? Ja, vi har jobbet litt før vi dro da, så vi har jo litt penger. Sånn hvis vi skal ta oss noen turer alene uten familien, for eksempel. Med mindre vi skal spare til hus da, som vi egentlig har lyst til å gjøre i fremtiden, men... Penger. Ui, kos dere! Gleder meg til video! Stjerneøyne! Åh, tusen takk, hvem er det? Fanny, Hasna, Ui, Fanny. Ja. Fanny! Fanny! Takkars Fanny. Fannypakk. Ja, hvorfor har du så gøy liv? Det er fordi at noen mennesker er født til å ha det. Det er det verste jeg gjør. Jeg har jo ikke så morsomt liv, egentlig. Det vi gjør i hver dag her er jo bare å gå rundt og sånn. Men det er jo veldig kul. Så jævlig gøy, egentlig. Så spiser på restauranten og felles av ræva. Sliter med renna ræv. Kvalm fordi man seiler flere dager og ikke klarer å stå på beina når man kommer i land. Egentlig så er det helt jævlig. Vet du hva? Kult, det er nå man er ung, og det er nå man må gjøre ting. Jeg vet, man trenger utdanning, vet du hva? Kan leve litt. Ikke fuck school, da. School is important. Men! De smarteste elevene kommer av drop-out. Det er ikke sant. Og nå begynner lyset å ta litt dagen. Åh, hvorfor er livet deres så galt? Goals, første. Han er goals. Challenge til Jakob. Ikke klipp seg på hele turen. Challenge. Not accepted, for vet du hva jeg har lyst til? Jeg har lyst til bare... Min idé er å lage en video hvor jeg klipper en sånn her. Nå er det jo hele tiden. Solbriller i mørket, det er det kuleste man kan ganske si. Vlogger du spørsmålstegn? Hjerte, smil, fjes. Det er godt å ta med de hjemmeskinene. Ja, jeg vlogger litt. Hvor mye jeg legger ut og sånn, det vet jeg ikke. Vi har ikke alltid nett. Vi har ikke nett når vi seiler flere dager. Vi har antageligvis bare nett her når vi er i Europa. Nå har jeg vært litt dårlig, så jeg må kanskje komme i gang litt. Vlogger litt mer, og jeg er ganske dårlig på vlogger. Har ikke dere jobb? Veldig bra spørsmål. Nei. Nei. Vi hadde jobb når vi var hjemme da, så det var noe. Hvor i Marokko var vi? Vi var i Rabat og Rabat er der Mohammed den sjette bor. Som er prins av Marokko. Det heter ikke konge i Marokko, det heter prins. Og der måtte jeg gå i jævlig lang shorts. Fordi det er ikke lov å vise noe hud. Og vi fikk kommentar på at nei, dere hører ikke hjemme her. Fordi vi fikk beskjed om det. Ses i mars, spørsmålstegn. Det vil vi ta med.
Faen er Tommy? Trodde du det var Tommy. En... Tommy! Si det! Oh, ja, utropstegn. Lag mange videoer. Hjertesmilkfest. Det skal vi prøve å få til. Jeg må bare bli flinkere. Jakob må bli flinkere til å minne meg på det. Kommer masse videoer der. Det hadde vært veldig hyggelig i hvert fall. Trenger litt innspill til hva dere vil se. Next question. Er dere alene? Spørsmålstegn. Forelsket smilfjes. Nei. Vi er med veldig mange, så det blir veldig sånn trangt på en båt. Hvis noen begynner å krangle litt der, da er det helt jævlig å være der. Hvilken type båt bruker dere? Vi bruker en katamaran. Saona 47 er typen, 47 fot, forseil, hovedseil. Jeg nevner alle båtordene du kan. Katamaran, to båter. Skråg, er det ikke det heter? Styrbord og babord. Og det var noen ord jeg kunne som har en båt å gjøre. Det er den eneste båten som har styrbord og babord. Neat. Kan dere seile? Har dere lært, hvor har dere lært det? Neat. Vi kan ikke seile. Jeg har seilet i 5 somre. Du kan ikke seile, Garo. Jeg kan seile. Kan å styre en båt, og jeg kan å sette opp seil, kan ta en seil, kan å jibbe. Pappa har tatt seilekurs, og mamma har tatt seilekurs. Og vi har båtførebevis, og jeg har dykkelappen. Jeg bare liker å snikskrutt. Får du ikke hjemlengsel? Familien min er her. Hjemme er der familien min er. Hjemme er der de du er glad i er. Det er klisjé, ass. Det skal jeg henge på døra. Home is where you heard it. That you're in another one. Får du hjemlengsel da? Kanskje? Slapp en fjert nå? Ja. Smyger. Åh, den lukter. Sindre DS. Hvem blir brunest av dere? Et halvt år? Hvorfor det? Familien min har vært på et helt år. De skulle fra... De har sluttet å leke med de brillene. Vi kommer fra oktober til mai. Du lager vlogger 24-7. Det var noe som også stille spørsmål om vi kunne dra på hytta og vlogge 24-7. Jeg tror ikke det er så veldig spennende å se 24-7 videoer hele tiden. Men vi kan selvfølgelig vlogge. Ja. Det er ingen spørsmål mye. Hvorfor er Jakob så deilig? Det er fordi han har veldig søte øyne. Veldig søt bart her, som ikke er helt utvokst. Så har han pianøttform og nesebord og krøller. Sånne søte elementer gjør han sikkert deilig. Hvordan går forholdet? Forholdet vårt? Parterapi. Parterapi. Er det ganske bra, gjør vi ikke det? Jo, akkurat nå går det ganske bra. Går riktig ikke så veldig bra. For en time siden så var det helt revet. Var det bra. Bølgedalen. Hva synes foreldrene deres om at dere skal reise og være så lenge borte? Mine foreldre synes det er kjempebra at jeg kommer og besøker dem. Dine foreldre. Jeg tror de synes det er greit, ja. Hvordan kom dere på en så syk idé? Ikke var i det. Nei. Er dere erfarne seilere? Ja. Dere som lurer på om det er et selskap vi reiser med? Vi reiser ikke under selskap, men jeg tror det går an det også. Sikkert, hvis man har lyst til å dra. Har lyst til å dra på seiling da, og ikke familien eller noe sånt drar. Eller man selv har lyst til å lære det. Og kan man dra på sånn... Det finnes både sånn språkreise, så man drar man rundt i mange forskjellige land, og så finnes det sikkert også masse forskjellige. Vlogs, please, har sikkert sett roadtrip-vloggen noen sånn 6 ganger. Wow! Grinsmiljefjes. Smiljefjes. Yes! Roadtrip-vloggene. For det visste, for der er jeg med. Nei. Men det er veldig koselig da. Vi må lage litt flere sånne type videoer. Ja, det bør vi. Det er bra at noen setter vloggen for din. Det synes jeg var jævlig bra. Vil du ha masse bilder i hjertesmilfest? Har du en egen reisekonto, eller legger du ut bilder her? Vi legger ut på den Instagramen her, Caroline Haberstad, som er min. Den Instagramen her, som er Jakob sin. Den her, for spesielt interesserte, det er familien min sin reisekonto. Spesielt interesserte. Veldig mye bilder av vann, planter og trær og barn. Så hvis det er noe du liker... Og barn, er det pedo? Skal dere seile et halvt år? Spørsmålstein, spørsmålstein. Jeg hadde bare blitt kjørsjuk. Jeg har vært kjørsjuk allerede. Dette er et bra spørsmål. Krangler dere mye når dere er så tett oppe hverandre så lenge? Ja. Han er veldig god til å krangle. Jeg er ikke så god, men han bare begynner, og så blir det sånn at jeg må fortsette. Hvor holder det gående litt? Ka-ching! Finito! Men familien min er veldig god på krangle da, så det er egentlig ganske mye. Nå må vi se om vi klarer å komme oss ned på marinaen. Sperra ute, som vi sagt, så dere kan få lov til å følge med om vi kommer oss inn. Håper dere fikk svar på alt. Og hvor er båten? Helt der inne måtte vi kjøre. Yes, det er åpent her! Hva er det? Hallo! Vi var fanget ute, så vi kommer inn nå. Så da kom vi oss inn og svarte på spørsmål og vlogget. Håper dere likte videoen. Gjerne inn en subscribe, kommentar, like til neste video. Ha det! Og alle de 1000 mennesker som sitter og sier ha det. Ha det! Kom i løpet nå!